Den er på. Nå er det rødt. Ha? Ja. Det er en rød med rød prikk. Den rød betyr du tar opp. Ja. Og så tar du opp stemmen. Ja. Jeg ser den nesten ikke. Det er veldig vanskelig å se. Jeg ser det nå, men en stund så var den helt vekk. Jeg klarte ikke å se det i det hele. Du kan seile bort der litt. Du kan skru den av, og så kommer du bort her.